Hva tror du, Mikkel kommer til å naile juletrejobben, eller? Ja. Tror du? Det er meg. Kan vi dra? Ja. Kom her. Da drar vi. Vi skal kjøpe juletre til kontoret. Jeg tenker vi starter med plantasjen. De skal ha trær opp til 3 meter, tror jeg. Oi. Vi burde egentlig ha 4, men... Sånn! Jeg tenker den, jeg. Eller den. 3, tror jeg det stod. Ja, de har noen avkortninger her, da. Vi må finne noe høyere. Vi må ikke få kort, da. Og det er de her, Vanja. Jeg ble skuffet. Ok, vi må finne det høyeste de har her, da. Det er høyest, men det er litt krokete. Skal jeg holde her? Gjerne. Hva med det, da? Det er veldig viktig at vi har et juletre som de andre ler av når vi går tilbake. Jeg føler at dette er fin. Nei, det var veldig krokete. Jo, men vi tar den kroka, da. Er ikke det litt sånn også? Eller? Men de går de litt sånn ned? Men ok, hvis du... Senker seg? Ja, de gjør det etter hvert. Men denne, da? Den? Skal jeg holde her? Vi kjører den her, da. Enda høyere. Høyere. Høyere? Ja, ja. Har du høyere? Den. Og... Ok. Ja, for den er lavere. Ja. Så dette er det høyeste? Nei. Oi! Og... Høyest? Ja. Det er det høyeste de har. Da tar vi det. Tar vi det. Ok. Tips fra plantasjen. Kutt 2 centimeter av stammen. Da trenger vi sag. Tre bør oppvares kjølig. Det står her at tre bør oppvares kjølig. Hallo. Hei, hei. Et juletre. Det var... Det største dere hadde. Og parkering der, da. Tusen takk. Takk skal du ha. Takk for det. God jul. Da får vi se. Klarer han det? Klarer, ja. Han har skutt meg ned. Hei! Klarer du å spille av det tyllet på oss? Jeg liker nær til dere. Så livet her. Jeg trodde du skulle gå litt om litt over taket og sånn. Jeg tyder å slutte av med høyet her. Hva skal du? Skifte. Ja, hva skal du i dag? Nå er jeg på et sånt talkshow på TV. Nei. Skal du gå til å se? Du kommer til min avbryte en gang til, så klikker jeg på. Hei og hjertelig velkommen tilbake til Nikos kjøkken. I dag er jeg så heldig å ha med meg Emil. Velkommen til deg. Tusen takk. Altså, du skal pynte et pepperkakehus, mens jeg skal stille deg noen spørsmål. Ok. Høres det bra ut? Ja. Fantastisk, da er det bare å begynne. Emil, som nevnt tidligere, så er jo du kjent fra programmet Emil og Safari på Safari. Jeg rakk akkurat å se litt av den serien før jeg kom inn hit i dag, og jeg har laget da følgende spørsmål. Dere var jo, jeg så en episode der dere dro til Jomfruland. Ja. Følte du deg hjemme der? Det er vanskelig å kunne føle seg hjemme der med 2 barn. Interessant. Dere var jo også på en sånn luksusjåt i en av episodene. Ja. Kunne du tenkt deg å dra på en luksusjåt med meg? Med deg? Ja. Dette høres mer sau ut. Bæ. Er det Morten, ja? Tusen takk til Emil, som var vår fantastiske gjest. Ha det! Ha det bra! Veldig bra! Kan vi ta gruppebilder hele tiden? Ja, sånn gjest. Ok, vi kjører gruppebilder. Bra! Ok, vi smiler. Vi er glad i hverandre. Og hvis alle ser linsa, så ser linsa alle igjen. Stikk fram hodene deres. Kom, vi synes!
Sånn, er vi ferdige i Drammen. Hashtag spons. Sett deg i vinkelist, det er neste intervju. Last ned appen. Check. Sus av gårde. Check. Vi skal dele ut pris på Volda Høgskole. Magnus driver over. Vi har gått med alle kandidatene deres og landet på at Kristine Sandnes sin Vi er tilbake i praksis er klart den beste vinneren. Shabba din, shabba dong. Jeg er klar. Det var fin den da. Ja, jeg har bare ett spørsmål. Hvem valgte ut Magnus til å filme denne? Han. Hva var begrunnelsen for det? Ingen har hatt tid. Jeg har litt, tid til overs. Da tar man de oppgaven man får. Gi noe credence og begrunnelse også, da. Ja, en liten begrunnelse. Kanskje også veldig fin, klassisk nyhetsredaksjonspromo med glimt i øye og fine overganger. Ja, dritnice. Får ikke noe mer enn det. Kanskje også fint å liksom vise at vi er seriøse aktører, da. Snakke om hvor flinke vi er i Zoomen, da. Jeg er veldig åpen for at vi deler opp manus, så noen kan si noe, og noen kan si noe annet. Så hvis jeg tar med det, så kan jo du legge til noe på slutten, bror. Du, dette her styrer du, jeg skal ikke legge av det. Men skal alle være med? Trenger hele familien. Ta med Giga da, og... Mikkel og Peder har allerede sagt ja. Vi skulle levere 5 setninger i kamera fra Blok til Volda Høgskole, og si at dere vil med dette. Og så fra Lof så trenger jeg at vi bare er mer enn bare meg. Så hvis du og Mikkel kan stå litt i bakgrunnen og bare henge. Ja, ikke sant? Du, det er ikke så halvgærlig å bare ha med deg i bakgrunnen heller, Peder. Jeg bare står sånn. Ja. Ok, da Mikkel og bror, da mangler vi bare at bakgrunnen blir satt. Hallo! Det er veldig bra, da. Er vi ferdig nå? Nei. Opp med sofaen. Filmen her tar du jævlig seriøst. Ok, karrer. Litt oppmerksomhet bare. Ok, hei Volda Høgskole. Vi er Lof, og vi skal dele ut prisen Best Zoome. Vi har sett innom alle kandidatene deres, og grubla, og landet på Kristine Sandnes. Vi er tilbake i praksis. First take. Kjempebra, gutter. Kjempebra. 10 av 10. Bra jobba. Jævla. Hvem snakker du med? Hvem er det? Rasmus. Du kunne like gjerne bare krasjere inn i den bilen. Det er faen så sjukt, da. Nå skal vi på æresprisutdelingen til Magnus Numme. På at han er ferdig som lærling, men det er bare lov å ha med to. Så han har invitert mora og faren sin. Forståelig nok, men vi tenker at visst faen skal vi jo være med på der. Ikke for å skyte ned med en gang, men det er bare å snu. Vi skanner billett. Ja, men vi må prøve å snakke oss inn først, da. Og vi billettskanner? Ja. Nå må vi ha billetter. Ja, hvis vi skal ha inn, så er det invitasjon på hånden mitt. Ja, jeg har fått invitasjon, ikke helt skyldig. Har du? Da kan du snakke med han. Magnus Numme. Ja, men han har jo to gjester, mor og far. Og det var lov av to. Ja. Og han har vært lærling hos oss i to, det går bra, ja. Magne. Nei, vi er oss, bare. Ja, vi har god. Ja. Yes. Tusen takk. Det er sinnssykt bra. Dette fikser jeg, vet du, det er nødt til å si. Det er det verste da Chris kom på jobben din, da tenkte jeg sånn, du tror virkelig vi kommer oss i på rådelse, du? Numme, let's fucking go, let's fucking do this, bang. Da har vi klart å snike oss inn på rådelse, og planen går veldig bra. Så. Er du gjest eller kandidat? Gjest! Gjester. Er du med kandidat eller? Ja. Ja, hvem er det Numme? Magnus Numme. Vi var så nære å bli kastet ut.
av en litt sånn hissig vakt. Folkens, dagens siste quiz. Hvem det som har malt maleriet bak oss? Han er alt for hys. Ja, det er tygge på. Da vi i gang. Bra innsats også, alle sammen. Ja, det leverte vi. Takk for det. Det ble fagbrev. Veldig bra. Det stømmer på utsager, da. Grattis! Ja, takker! Endelig! Fy fader! Nå viser vi oss på vår beste side. Med denne gaven her, da. Ok. Kjære Numas, aka Papa Bro. Dagen har endelig kommet, og beviset er på plass. Selv om du nå er ferdig utdannet og beveget deg videre. Glad i deg. Tusen takk. Ja. Hey, bass! Fra dass til bass, tips and tricks. Men hvem? Vi har samlet våre beste tips og tricks til deg. Det skal du pugge, Magnus. Det er dritfett. Og så la ut sidetall også. Ja, ja. Ok, Chris. Uansett om det er hele landets prinsesse eller en hel egen, uansett om hun har navnet til en tysk oldemor eller en gammel tante, ingenting haster. Prinsessa dukker opp når du minst prøver på det. Tusen takk. Ha det! Ha det! Ha det! Respekt! Respekt! Kose! Hvor gammel er du? 20 år! Fy snøren! Det er gøy. Se.
Kommer du, Peder? Kom og se her! Peder! Vanja? Ja, men ja. Hvis du har sett at det er snudd ute, så sa jeg bare til Chris. Fy snøren!